Så langt er det en som er sikkert konstatert som smittet av korona, og to under sterk mistanke. Disse har da sittet i karantene. Nå er disse i ferd med å slippe ut igjen i vanlig liv. Og vi kan vel si da, Henrik Mørk, du er beredskapssjef, at nå har Sigdal vært veldig heldig så langt. Vi har vært godt stilt. Men du sier at dette må vi ikke ta for god fisk. Vi må ikke slå oss til ro og si at nå er dette over. Nei, det kan vi nok ikke si. Pandemien den pågår for fullt. Vi ser det jo både nasjonalt, vi ser det internasjonalt, at den situasjonen vi er i, vi alle er i, den er på langt nær over. Og vi snakket jo om disse fem fasene, og vi sa tidligere at Sigdal er i fase 2, men du sier at nå er vi kanskje på vei tilbake. Ja, som du nevnte, så de tre tilfellene som vi har hatt i Sigdal, de har jo vært i isolasjon i fjellet. De er friske. Den første har reist hjem etter sin karantenetid, og de to andre reiser i morgen. Og med det så vil Sigdal være smittefri, og så ledes tilbake i fase 1. Oi, men da kan vi jo da kanskje vente oss enda verre tilstander enn det vi har hatt da? Ja, det vi må forvente, det er det som FHI, altså Folkehelseinstituttet, legger til grunn, også for Sigdal, det er at vi vil få smittet personer, innbyggere i Sigdal, vi vil få syke mennesker i Sigdal, innbyggere, og vi vil også få alvorlig syke innbyggere i Sigdal. Det er det vi må planlegge for. Og da får du en skikkelig utfordring, kommunedirektør Jostein Harm. Det er klart vi får en utfordring, men jeg vil også understreke det at vi da per første i fjerde ikke har noen nye smittetilfeller i Sigdal, og det skyldes god innsats blant lokalbefolkningen og fritidsboere, som da har respektert de tiltakene som er satt i gang, både på nasjonalside og lokalt. Men, og er det du konkret må planlegge for når da, hvis du da slår til det som Henrik forespeiler? Ja, vi må planlegge i forhold til å øke kapasiteten vår da, særlig innenfor pleie og omsorg, slik at vi har et tilbud der for å møte de utfordringene som kommer. Det, og det vil si økt antall sykesenger, rett og slett. Mm-hmm. Hvordan er det med andre ting da, næringsliv, og vi tenker også på dem? Helt åpenbart at den krisen her rammer veldig mange, og vi er avhengig av et oppegående næringsliv nå. Store deler av næringslivet sliter stort i Sigdal, og der blir det også satt i gang ulike tiltakspakker. Og der vil jo Per Arne Lislin redegjøre nærmere for det. Henrik, du sier at dette må vi ikke tro er over med påska. Det blir ikke avklart med påska. Forklar. Altså, Folkehelseinstituttet, eller kort FHI, beskriver i sitt anbefalte planscenario at denne epidemien i Norge vil vare et år. Og første smittet tilfelle var 26. februar. Et år fram i tid vil altså si at vi normaliserer oss i 26. februar 2021. I det året så inngår alle de fem fasene. Og slik den siste rapporten fra FHI beskriver, så regner man med at toppen, altså i sykdomsperiode fase 4, vil vare, eller være mellom mai og oktober i år. Så dette her er jo egentlig litt ja, tøffe tak å beskrive for sykdelingene, men du sier at dette må vi forstå. Ja, jeg tror at det er vesentlig for at vi opprettholder fokus, at vi opprettholder disiplinen i forhold til de anbefalte tiltakene som er gjort, for å fullt ut kunne avlaste og forberede oss på de vanskelige situasjonene som vil komme. Og i tall, jeg kan jo nevne det, Folkehelseinstituttet jobber jo med altså prosent av befolkningen. Og antall smitta som FHI har sagt
for Norges del er 2,2 millioner mennesker. Vi er langt derifra, vi er jo på 4000 og noe. Registrert i alle fall da. Registrert, helt riktig, men man snakker altså om 42% av befolkningen. For Sigdal sin del så er jo 42% av befolkningen også betydelig, i tillegg til at man jo også snakker om en risikogruppe som er mer utsatt for smitte. Og den siste anbefalingen fra regjeringens hold, det er jo å beskrive en tredjedel av befolkningen i Norge som risikogruppe, som er ganske treffende også for Sigdal. Og i tall, hvis vi legger til grunn SSB-tall for fjerde kvartal 2019, så er totalt antall innbyggere i Sigdal 3467. Av de er i risikogruppe 1156. Det er altså et ganske stor andel som allerede nå er i risikogruppa, og som vi andre som ikke er det, må ta hensyn til. Og dette, jeg gjentek neste spørsmål fra i sted, det gir jo en veldig utfordring til Sigdal kommune, det å skulle ta vare på oss alle eldre og, som er i risikogruppe. Du nevnte helsevesenet må de ruste opp. Hva ellers? Nei, men det er helt åpenbart at det gir utfordringer. Samtidig så har vi jo nå fått tid til å kunne planlegge for nettopp det. At en større andel av befolkningen blir syke, og at en relativt stor andel av kommunens ansatte også blir syke. Ja, lager de nå konkrete planer for det når de nå sitter sammen i møter på kommunehuset her? Det gjør vi, definitivt. Vi ser jo på muligheter for å omrokere det personalet vi har, så der er vi ganske godt i gang med å lage ulike planer basert på de scenariene som nå foreligger. Så kan du nå si at de har kommet så langt i planleggingen at de skal tåle det scenariet som en Henrik beskriver? Ja, så langt så ser det ut at vi skal være i stand til det. Men igjen så skjer det jo gjerne ting som man ikke har planlagt for, så vår evne til å ta uforutsette ting underveis er også helt avgjørende. Hvordan synes du som kommunedirektør at apparatet og sigdølinger sånn generelt har tatt denne situasjonen? I den situasjonen vi er i nå synes jeg det fungerer bra. Jeg har jo vært inne på det før. Vi har trent litt mer enn det vi er pålagt å gjøre. Vi har tatt i bruk systemer som viser seg nå å fungere ganske godt. Og så har vi et godt arbeidsmiljø som gjør at vi også fungerer når stressnivået er høyere enn normalt. Og igjen, vi merker jo at de tiltakene som blir iverksatt blir respektert. Et eksempel i forhold til skole for eksempel nå, som fungerer veldig bra, fordi vi har satt i gang en digitalisering der for mange år siden. Så vi høster store gevinster av det, rett og slett. Og Henrik, en oppfordring, en appell til Sigdølingen til slutt, du var inne på det i sted. Hold fokus. Hold fokus, ja. Det er, tror jeg, det aller viktigste. Og vi er altså for tidlig til å kunne slappe av. Vi er på langt nær i en normal situasjon. Og selv om vi ikke er, hver og en av oss, ikke nødvendigvis er i en risikosone eller er redd for å bli smittet selv, så handler det altså i mindre grad om man er redd for egen smitte, men man tar altså ansvar for andre ved å forholde seg til dette. Og da gjelder det altså alle å unngå store forsamlinger, det å unngå nær kontakt, det å unngå å reise på fest, det å unngå å bli utålmodig, men holde disiplinen og fokuset oppe. For vi regner altså med at 971 personer i Sigdal i løpet av den perioden kan bli smittet. Det er forholdstallene som FHI legger til grunn, og vi kan ikke bare se bort ifra de analysene som fagmyndigheten legger til grunn. Vi må ta det innover oss.